Thank you.
Thank you.
ut på skammen. Thank you.
Thank you.
to gjøre. Yeah.
nedkjøring. Klasse 7 må være snill og gjøre seg klar. Og klasse 1. Klasse 7 og 1 må være snill og gjøre seg klare. 1-0-3-0-9 er raske så langt da. Møtteren. Klasse 1 og 2 kjører, vær snill og gå til bildet dere kjører ned og kaller. Nå må dere følge på. Klasse 1 kommer her.
Christian på fjerde, sønnen på fjerde, i fjor altså, i NM-bakløp.
på vei mot målbærere. 104-91.
Inne nå på 57,92. 57,92. Ah!
grensen til et stabstak til Henrik, jeg tror det er en sittring. Vi har fått inn i de løypa, så er det noen kjører som mangler noen stabstak til noen greier som ligger oppe i spikerdåren her. Deler i ikke stor kraft. Han hadde godt driv. Da må vi ha den i spikerdåren, da må vi følge en stab i toren. Han har glemt å telle. Det er 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
faen, det er jo sånn konebanker. Det er kort, Kongen.
Er det Tommy? Ja. Er det Kasper? Ja. Og kommer her. Så var det en som er i løpet av her.
Yeah.
56 alle.
Anders Skøndal ønsker seg ikke mer kvalitet. Thank you.
Ja, det er veldig kjøpskapet.